Åja, har vi begynt? Mitt navn er havnesjefen, og jeg bor i Os med kona og familien. Lokalavisen liker å fremstille meg som hissig, men det er bare tull. Nå skal dere bli kjent med nekte meg. Han prøver jo så godt han kan. Det er ganske vanskelig å oppdra ville svan når jeg er i en by. Nei, jeg husker det at han lagde en del trøbbel i havnet vår, til tross for sitt vakre utseende. Nei, jeg husker jo at det var litt spektakel og ja, angrepene. Så det er egentlig det. Du da? Ja, jeg husker at han var en gal svane. Men så mitt forhold er, var veldig, ja, både og til havnesjefen. Ja, var, vi skulle slepe en snekka inn til sentrum da. Og så hadde nett slept den inn, kjørte bort båten min, skulle bort på en annen kaj. Der kom han, fløy han rett ut i båten. Ja, så den var ikke glad i meg, for å si det sånn. Jeg må jo liksom vise litt hvem som er sjefen av og til. Du har ikke tenkt å flytte og komme deg unna alt dette styret? Nei, herregud. Det er her jeg er født, og det er her jeg skal dø. Jo, han har jo litt sinneproblem. Aldri på en farlig måte, selvfølgelig. Bare for å si fra og passe på. Hysj, vent litt. Nei, han er jo aldri stygg med folk. Publikum opplevde jo han ofte som en ganske hissig liten fyr, sant? Litt sånn aggressiv og pågående. Men når han var hos oss, så var han jo alltid kjempegrei. Og det tror jeg hadde vært litt med det å gjøre at han hadde jo ikke familien sin der, så han hadde ikke noen han skulle beskytte, liksom. Og det var jo noen sånne fantastiske gjensynsscener når han og fruen traff hverandre igjen. Det var jo så tatt rett ut av en liste. For at noen syntes det var litt morsomt at han var så hissig. At han lot seg terge, liksom. Han ble jo litt påvirket da, ja. Kom litt tett på folk til tide. Er det sant at du dro et barn under vannet tidligere denne uken? Nei, det var liksom det som fikk meg til å reagere. Fordi at nå begynte det å bli alvorlig. Da var det nok. Da var grensen min nådd. Alt dette mas om avliving. Det er bare politikersnakk. De kommer jo ikke til å faktisk gjøre det. Jeg elsker Os, og Os elsker meg. Ja, altså, jeg husker jo at han var et godt innslag i Os, eller Bjørnafjorden er det jo nå da, men jeg synes han var kjempefin. Jeg liker jo noen svane, jeg. Jeg husker han som et dyr som ble plaget, et vilt dyr, som ble plaget av folk i havna spesielt. Det var jo mye engasjement i kommentarfelt og sånn. Hos midtsiden og i BT og på Facebooken og greier. Folk ble skikkelig sure, altså. Det var guffent en periode, for familien og min også ble jo trua, sant? Både ungene mine og alle, de ble litt sånn engstelige for meg. For det var såpass alvorlige trusler at det... Ja, jeg i hvert fall følte det var veldig alvorlig. Faen! Nei. Nå sitter jeg i da. Ja, der gikk han på en smell. Man bør prøve andre løsninger. Nå var jo det noen på Tysnes som var villig til å ta imot ham. Jeg tenker man burde prøve det i hvert fall. Prøv det å sørge for at ikke det ble nødvendig å avlive ham. Jeg føler meg ganske dyst. Mast kontrollen litt. Kanskje jeg skulle ha revurdert Tysnes. Vi har fått beskjed om å slippe det løs. Det er for mye oppstyr. Da man slipper ut igjen, da var det jo håp, men da var det liksom ikke så lenge. Hei, hva faen er det du holder på med? Vet du hvem jeg er? Det er et jævla rassør. Kom deg vekk! Slipp meg for faen! Hei, jeg har rettigheter! Jeg forlanger på snakket med advokat. Han er vekke nå, og
Selv om det virker som livet bare går videre uten han, så ser vi en slags arv som henger igjen i lokalsamfunnet. Han gikk gjennom mye og gjorde mye dumt, og selv om noen gjerne husker hannsjefen i et dårlig lys, så ligger det jo mye godt igjen. Men hva tenker du om ryktene om at hannsjefen fast er i livet? Det hadde jo vært positive overraskelser. Ja, det hadde vært veldig positivt. Det vet jeg 100% at han ikke har, da jeg har sett obduksjonsrapporten av han. Nei, det tror jeg ikke på. Da er det en ny havnesjef. Det er et spørsmål jeg ikke har tatt stilling til. Da hadde jeg blitt kjempeglad. Men jeg vet at det ikke er riktig. Det hadde vært en fin plot twist. Reisen er lang. Til et sted vi kan hvile, men med vår sang trenger ingen å tvile. Vi synger en svanesang, en natt i regnvåte fjær. Mot en solnedgang flyr vi til varme. Med frihet gifta.